Yes. Vi har hatt på en god del lag her. Det er vel en 4 lag med glassfiber nå. Nå skal jeg fylle opp de hullet her med glassfibersparkel, bestemte meg for. For å få den glatt og fin. Det er litt sånn stikker ut, så nå skal jeg slipe bort det. Så dette kan ha på den glassfibersparkelen. Jeg er ikke så veldig nøye akkurat her kanskje, men det stikker litt ut her. Sånn, da er det bra nok til å begynne å ha på skikkelig godt lag med glassfiber, så jeg fyller opp akkurat sprekken her. Her fyller opp sånn at det overlapper litt her bare. Samme her, god del der og en liten bit der. Og så fyller opp den lille kanten rundt her. Så at jeg får en smooth overgang. Lager en liten rund inn i hjørnet her også. Nå har jeg kjøpt en litt større en, en 08. Så er det en bitte litt på denne her, så jeg bruker opp det. Så her er det. Sånn, da skal vi ha alt vi trenger. Sånn ser det ut her da. Jeg pleier da å smøre den utover i en sirkel. Til cirka han er da en centimeter, halvannen tjukk. Så tar jeg ei stripe over fra ene siden til den andre siden. Sånn. Så pizzaesken er der, så den er liksom belagt med litt, liksom, den blir litt glatt. Så er det gratis. Sånn, da ser jeg ikke noe mer herder, og jeg føler at jeg blandet bra nok. Da kan jeg gå inn i bilen og begynne. Sånn. Skal vi se om vi kan få på litt her. Det ser ut som det skal være nok dette, men det holder ikke til begge sider. Nei, det gjør det ikke. Sånn, skal vi se. Skal jeg hente den runde sparkeren også? Skal vi se da om jeg får til dette her som jeg ønsker. Det er fortsatt litt tid på meg. Jeg kan legge på litt mer og lage en kant her etterpå, for jeg ser at det holder ikke tydeligvis til å legge en rund kant her opperst. Så da bare runder vi nå. Da tar vi kanten bortover sånn. Så prøver jeg å glatte, så jeg får det som jeg ønsket, som var viktig, det var å få en
fylt opp det høla som var her. Ok, da er det sikkert bra nok. Jeg greier ikke å filme alt sammen her nå, for det tar lang tid. Jeg kan holde på helt til det tørker. Sånn, da har det begynt å størkne. Da var det litt lettere å få glattet det ut, sånn som jeg ønsket her. Da tar jeg bort litt av det overflødige, sånn. Da ser det sånn ut nå. Hadde ikke nok da til å lage den vinkelen øverst, men det kan vi fylle på senere. Så nå er det snart tørt alt. Så da skal vi ta andre siden. Her. Jeg blandet den skikkelig, da tok jeg bare resten, jeg blandet resten. Så får vi se hvordan dette blir. Sånn, nå skal vi fylle. Her var det ikke så mye å fylle opp faktisk, her har jeg fylt opp litt godt med glassfiberen. Sånn. Det er sikkert litt dårlig lys også, så jeg tar også og filmer mer etterpå. Da holder jeg på med siste finishen. Bytter til en litt sånn tynnere. Nå begynner det å stivne her. Så nå bare glatter jeg ut. Det holdt, jeg har fylt på litt på andre siden også. Sånn at det ble en fin, rund overgang fra veggen og ned. Så når dette her har stivnet nå, så går den da også å ha på to lag med glassfiber. Jeg ser også da at jeg har hatt på her. Fikk en fin, rund kant. Det her har jeg tørket alt. Så det ble nice. Så da er det å feste da glassfiberduk neste gang. Kan dette her få, nå skal jeg hente mungen i barnehagen, og så fikk jeg ikke gjort noe mer i dag. Det går sakte, men sikkert fremover. Det tar tid når man skal gjøre sånt. Jeg har ikke gjort dette før. Men nå kan det umulig dette her være for dårlig. Hei igjen! Da er det en ny dag. Da får jeg prøve å gjøre litt i dag også. Så da blir det, og nå er det tørka her. Jeg fikk på en liten kant rundt her, jeg vet ikke om jeg sa det sist. Så jeg har fått en fin rund skjøt over. Så nå tenkte jeg skulle legge på det jeg har igjen av den glassfiberen. For å få dekket dette her igjen. Praktisk talt kanskje ikke nødvendig, men more is better her. Yes, jeg begynner her igjen. Ja. Skal vi ta oss og se, jeg har akkurat da sånn trent like sånne små biter. Jeg lurer på om vi gjør sånn, ja, så begynner med en der, og så legger vi da den rett og slett over kanten. Sånn, nå smelter den på en måte nesten inn i. Det var en, nå tar vi på litt grann da. Oppover her. Yes, da har vi fått tømt en kopp med polyester. Da skal jeg da så gå og blande litt til. Hatt på noe litt godt med glassfiber her. Sånn ser det ut da. Et lag i overlappen, og så skal jeg ha et lag øverst der også etterpå. Sånn. Da er vi i gang på andre siden. Jeg har begynt her.
har jeg brukt opp all glassfiberen jeg hadde. Fått det fint og tett, synes jeg. Sånn ser det ut her da. Fått et godt lag over, så jeg kanskje... Samme her. Her er det noe stivnet sikkert, siden jeg gjorde dette her i stad. Så nå begynner jeg å bli fornøyd. Dette er det siste jeg skal gjøre nå før jeg får en bufferplata og fester den, tenker jeg. Skal kikke litt på noen braketter jeg skal ha her. Jeg har kjøpt det, tre gjengestenger, 20 mm, som blir på midten. Så får vi se litt hvordan jeg gjør det med resten. Yes, jeg skal prøve å sette inn den. Jeg har gjort det en gang før, bare for å teste. Det som var at pakningen her var litt trang. Den går inn sånn. Men pakningen har egentlig ikke noe å si, og den passer jo perfekt sånn uten pakning. Det er litt kult at man ser ringen der også. Jeg tror det blir sånn, ja. Så det er ikke noe slerk, det er helt perfekt høll. Jeg valgte å borre med 6 mm borr, var det vel? Sånn, da er jeg et skritt nærmere, og få inn veggen igjen. Yes, det var så nydelig vær at jeg dyttet bilen ut av garasjen. Jeg får den vel inn igjen på en annen måte, håper jeg. For jeg får ikke startet bilen, og den har ikke frontrute. Men det går nok bra. Så da skal jeg ta og slipe over litt i denne her nå, før jeg støvsuger over. Skal jeg ta og se om jeg... kan få på noen 45 grader før jeg tar inn vaffelveggen og sånn. Sikkert så klarer jeg å knote det til når vaffelveggen står i, men... Da har jeg limt siste bakplata. Sånn, ble et ekstra skruer på denne. Da har jeg bare den doble plata foran. Den tror jeg skal skru med en gang, så er den ferdig. Når jeg har gjort det, så kan jeg sette inn egentlig baffelplata, tenker jeg. Yes, da har jeg fått inn baffelplata. Jeg har gjort litt off-camera, for at på den andre kameraen ble minnekortet fullt.
Så jeg bare fortsatte litt grann uten å filme. Men jeg satt da inn i en vaffelplata. Jeg forbereder alle høla til, så det er klart. Så jeg tenkte så kanskje la den stå. Jeg må ha den ut litt grann da, for å få inn det bassrøret bare. For at det blir for trangt bak der, og så få inn det. Så nå holder jeg på å knote litt med den her. Jeg har kuttet den her, sånn at jeg kan bøye den litt inn til det hjulet. Og så har jeg kuttet den da en 2-tom 6, som jeg skal ha her. Det var litt sånn vinkler og sånt nå. Så da kommer den da, perfekt der. Og så vil da den plata komme ut hit. Så den har jeg da tenkt å frese ut litt grann i, sånn at den kommer ut til dit. Og så må jeg ha på da en vinkel under her, det er jeg ikke helt ferdig med. Men det jeg holdt på med nå da, var at den her skal bankes litt inn. Jeg tror jeg må kutte da et lite hakk under her, sånn at den bøyer seg inn på riktig sted. Så cirka der, tenker jeg. Kan jeg bruke den her til dette her også? Den er litt svær. Jo da, det gikk. Sånn. Den så godt det lar seg gjøre inntil der. Så skal jeg kanskje ta den litt grann til. Just da, det er kjempebra. Det jeg skal gjøre her da, er også... Jeg har tatt og laget en sånn... liten... utskjæring. Så da vil den bli akkurat... skjært ut litt grann av der, sånn. Skal jeg ta en fres i plata. Så det er det jeg skal gjøre nå. Da har jeg markert opp den biten jeg skal kutte ut. Jeg skal kutte ut da en platetykkelse. Så det blir igjen en. Dette er da inne i kuppen. Da har jeg den der fine her. Billige greier, men funker. Da har jeg på en liten bit. Jeg tror jeg kutter litt mindre, for der platen her er så harde. Så jeg tar cirka en 3 millimeter, tenker jeg. Sånn. Så skal den være bra. Da har jeg målt opp og gjort forberedelser foran der. Skal vi også dra ut plata litt, sånn at jeg kan få festet det litt lettere, komme til litt lettere. Den er trang og fin, denne. Da kommer jeg fint til her. Vi tar altså den streken som går der i taket her da, blir plata. Hvis jeg fester den da der med litt Tek 7. Jeg skal fylle opp her med multibound inni her, sånn at det ikke blir noe hulrom. Og så er det litt godt bortover her. Og så skal denne skrus med en skru på yttersiden, men det kan jeg reste på. Jeg lurer på om jeg skal ha på litt multibound før jeg banker den. Ja.
Yes, det er bra. Sånn. Fyll masse. Sånn. Da skal den festes der. Jeg går ut igjen. Nå er det jævlig tungt å stå. Bryt sånn. Inn sånn. Og inntil der. Nå vil jeg ha på nå en vinkel der. Yes, da har jeg fått på plass det jeg, sånn jeg føler at det er bra nok. Så er det klart da til å feste plate her. Nå holder jeg på å kapper til lengden på denne plata. Jeg har fått litt tips av en kar i Sverige som har bygd mye sånne store kasser. Så han anbefalt meg en litt større port foran. Så da tar jeg heller og kutter den litt liten til den anbefalingen han tok, og så kan jeg heller legge på litt til, hvis jeg trenger det. Dette gjør nok jobben. Slager den inn her. Nå til nytt. Og så har vi denne utskjæringen da, i plata her. Den kommer da inn der og blir felt da ned. Så skal jeg ta så kappe. Her er målt opp da. Jeg skal ha akkurat 40 cm. Da blir det 1200 kubikk cm port. Og det var anbefalt. Og så gjerne 15 cm lengde på porten. Til å begynne med. Så da kan den biten her bli port. Det blir jo den litt lengre enn 15 cm, men jeg tenkte å prøve da å se hvordan det blir uten port, og så kan jeg bare putte i den her kappetell og sånn senere. Der den skal kappe, så er det tomt. Men den har fungert veldig bra, fortsatt like skarp. Kappa alle platene som sagt i poloen. Hele kassa der er bygd med sirkesaga der. Så jeg skal ikke klage. Jeg har heldigvis tre batterier, men de er på 1,5 ampere, skulle gjerne hatt 4 eller 6. Men det kan jeg kjøpe, hvis jeg får råd. Dette blir bort, du vet. Det var dobbelt lemdeplate. Den kappa er kjempefint for det. Så den tar jeg anbefaler jeg hvis du skal på budsjett. Jeg har kappebord her, så jeg kunne brukt det, men nå er det mye dritt oppå det. Så. Sånn, enda mer i myrene da, før jeg putter inn den. Nå trenger jeg egentlig bare feste på innersiden. Da så ser jeg der om jeg trenger en liten bit til i taket. Hvis jeg da kommer plata hit. Kanskje jeg har hatt en liten bit der. Den her skal jeg bruke i bånd. Så jeg bare kapper den da. Skal vi ta så kappet til en liten sånn bit. Så skal vi da ha den vinkelen som den har. Jeg hadde egentlig tenkt å ha mye større port, så da kapper jeg egentlig til en sånn en i stat til å ha videre ut. Men da tar jeg og så kopierer en litt. Så bruker jeg da den vinkelen. Skal vi ta lengden først da? Da er det starten der. Vinkelen sånn. Henter vinkelen ned, sånn at jeg får det riktig.
Ikke riktig. Skal vi se da, om vi kan få kappa den på den bilken der. Cirka 30 grader. Skal vi se om jeg henter flektet da. Her, da kommer bufferplata inn. Det er den strek nummer 2 der. Perfekt. Perfekt, perfekt, perfekt. Så er det egentlig bare festet der. Og så kan jeg feste den i bånden, og så er det egentlig klart da til å skyve inn baffelplata. Jeg kaster på meg litt, litt forboring her, sånn at den, for den er så liten så den ikke sprekker. For det har jeg ikke lyst til. Sånn, oppi taket. To stripper der, og så kastes på en liten spiral på enden. Sånn. Likte at det er spiral, at da fester den seg litt bedre. Ja, det vet jeg ikke. Ble spiral nå. Sånn. Strekken i taket. Så inn til der. Sånn. Enkelt og greit. Skal ha på litt av putteskje, og så tette der opp. Gjør det samme med bånd. Må hente den først. Yes, det er klokka så mye at de henter ungen i barnehagen, så da tar jeg den etterpå. Stopp recording. Nei, men, er det deg igjen da? Yes, da har jeg vært i barnehagen og hentet ungen for noen timer siden. Spist middag, vært på lekeplassen, lagt ungen. Så nå er det pappa-tid igjen. Så da var det den her jeg skulle sette på da. Skal vi se, da skal den på... den veien. Så et par skruer der. Skal vi se, er dette er for nyende? Er dette 70 mm skruer? Der har jeg igjen nå da 3 stykker, så da kan det hende at jeg må bestille... det er 70, ok. Jeg var på Biltema sist, og da var det vel helt skrapet for skruer, men det... nå tror jeg det er fylt på. Da kjører vi på med et multiband her også. Kjører vi på en spiral her også, vel? Sånn. Da blir det ekstra sterkt. Kjører vi den klassiske to-stripa. Da er det greit å få denne her riktig, og det var da akkurat der. Akkurat så jeg dekker streken, fant jeg vel ut sist. Sånn. Den flytter seg ikke. Sånn. Skulle hatt den på veggen her også. Jeg har jo det foran, eller bak, mener jeg. Nei, jeg setter på den her først. Skal vi sjekke. Da blir den... blir litt større port enn jeg tenkte. Men ifølge beregningene, jeg stoler på han. Og det kan alltid skjøpes på litt. Skal vi se om den... jeg kuttet den litt på høyden sist, om det ble nok. Skal gå akkurat, ja. Perfekt. Nå ser jeg jo ikke bak der, men... det lukker seg i hvert fall. Da har vi gjort noe riktig, da. Jo da, det begynner å se bra ut her, da. Så, da tror jeg at det er festeren, ja. Jeg kan dra skruer fra andre siden, på utersiden her og inn i den. Det er akkurat dette her som tar så lang tid, når jeg skal vise ting. Men jeg gjør det for dere.
Er det mulig å få noe lys her? Ja, det syns ikke så godt, men plata er i hvert fall den. Utskjæringa mi er her, så det passer tydeligvis perfekt. Det ser veldig bra ut sånn som det gjør der òg. Så da går jo plata ut her. Og ca. den treffer omtrent der. Så hvis jeg skulle skru inn her da, så treffer jeg da i et tråd. X marks the spot. Men jeg skal ta målet, så jeg får den da loddrett nedover. Jeg har vel en et vater. Skal jeg bruke det? Hvem står bilen rett, da? Bilen står ikke rett. Ser vel ikke en vater. Skal vi se. Vi vater opp bilen først, da. Moro å se bare om det er fisk. Man kan jo ha flaks noen ganger. Det er ikke langt unna. Skal vi se hvis jeg dytter bilen litt bakover. Tung bil. Oi, oi, oi. Det var ikke langt unna. Litt forover igjen, faktisk. Der har vi perla. Perfekt i vater. Så da kan jeg vater opp her. Der har vi en vater. Det burde være bra, det. Så da lurer jeg på om jeg skal forberede litt, sånn at den drar plata ordentlig inntil. Da vil jeg også se på andre sida at det er 100% riktig. Hvis jeg borer da utenom til å se inn en gang, så ser jeg da om jeg treffer riktig her. Da vil den gå litt sånn på skrå, så den treffer omtrent midt på platene der. Og så tar vi da et tar bare et bor. Så prøver du å bore ut her, var det det jeg tenkte? Nå ser jeg jo klossen der. Skal vi se. Hvorfor tegner jeg ikke strek nedover dem en gang når jeg hadde plata der? Jeg bare bytter den inntil der nå. Se her, den er greit. Sånn hos andre siden. Yes, da gir jeg meg for i dag. Da tar jeg også fester plata her neste gang. Gidd ut til bilen din i garasjen. Perfekt. Vi går av.